Jeg skal fortelle om instrumentet trompet. De fleste har sikkert hørt eller sett en trompet, for trompeten er et mye brukt instrument. Det brukes i mange slags forskjellige musikkstiler og ensembler. Og den er spesielt velegnet som soloinstrument ved festlige anledninger og høytider. Trompeten hører til gruppen messingblåsere. Det er fordi det er et blåseinstrument, og fordi det blir laget av messing. Trompeten er sammensatt av flere forskjellige deler, og i den ene enden finner vi munnstykket, og i den andre enden skjallstykket. Munnstykket kan skiftes ut, for det finnes mange forskjellige typer munnstykker til trompet. Instrumentet sin jobb er å forsterke lyden, for det er i munnstykket at lyden lages. Trompeten er som et langt, langt rør, men for at ikke den skal ta så stor plass, så er rørene bøyd og kveilet sammen. For å kunne variere tonene, så er det tre ventiler på en trompet. Ventilene fungerer sånn at når du trykker ned den ene, så må luften gå en omvei for å gå videre gjennom trompeten. Og de vanligste trompetene har tre ventiler. Den første ventilen gjør at lufta må gå en omvei på én tone. Den andre ventilen senker tonen en halv tone. Og den tredje ventilen senker tonen en og en halv tone. De aller første trompetene ble laget i urtida. De var laget av trestokker som man hulet ut. De var helt rette og hadde ingen klaffer eller ventiler. Sånn cirka på 1500-tallet bøyde man trompeten. Men man hadde fremdeles bare noen få toner å velge mellom. Men jo lengre røret var, desto dypere ble tonene. Man hadde derfor flere trompeter med forskjellige lengder. Ventiltrompeten, sånn som vi kjenner den i dag, den dukket opp cirka på slutten av 1700-tallet. Med ventilene, sånn som vi har de nå, så fikk man mange muligheter som man ikke før hadde. Den mest brukte trompeten nå til dags, det er B-trompeten. Den har tre ventiler. Piccolo-trompeten, som er en liten trompet som spiller ganske lyst, den har fire ventiler. Når man spiller trompet, så skjer det at leppene strammes og presses mot hverandre. Man må trekke inn godt med luft, og lage et lite hull mellom leppene og presse lufta ut av munnen gjennom hullet. Leppene settes på munnstykket, trompetens munnstykke, og luften må sendes gjennom trompeten. Leppene vibrerer, og det er de som er lydkilden. I det munnen plasseres på munnstykket, settes luften inne i instrumentet, setter i gang og vibrerer. Og jo strammere leppene er, jo lysere blir tonen som lages. Louis Armstrong var en av verdens mest berømte trompetister som spilte jazz. Ole Edvard Antonsen er en nålevende norsk trompetist som er verdensberømt for sitt spill. Og verdens mest kjente stykke for trompet er Haydns trompetkonsert i S-dur.